Ja, chtele. Velkommen til Radio Nordre Media. Vi måtte ta det litt sånt nå. Og ikke alltid at teknikken har lyst til å funke helt, derfor ble det ikke intro akkurat i dag, og det vet jeg at veldig mange har et veldig stort savn til, og sikkert de kommer til å gråte av seg i søvn i mange netter fremover på grunn av det. Ja. Mm-hmm. Men ja, det var Volvo Digital. Digital, det er jo de som er kjent for å vise flest spill på E3. Det er så mange spill. Det er jo det trailershowet jo. Var det 500 spill i år, var det ikke det? Det var faktisk 556 spill. Ja, og var... sendingen var til 10 timer. Det var vilt. Ja, helt sykt. Det... Jeg så han ene i publikummet sovne, faktisk. Det er såpass. Man må ta seg... Man må avspasere rett og slett for å ha muligheten til å få med hele showet live. Heldigvis er de sponset av Red Bull, så folk blir tvunget til å drikke energidrikk for å holde seg oppe. Ja, det er da bra. Ja. Det er bra at de er sponset. Ja. Er du der, Simon? Ja. Jep. Ja. Synes ikke du det var mange annonseringer å gjøre på Devolver? Jo. Støtter dere 100%, ja. Det var, hvor skal man begynne den, liksom? Ja. Ja, det er ikke lett å vite, da. Nei, men skal vi starte å gå gjennom? Siden det var 556 spill, så bestemmer jeg meg for å bare gå gjennom fem av dem. Ja, det høres fordi, noe ut. Ja, ikke sant? Det var så mye, så vi måtte gå glipp av. Det flaue er at jeg har sett denne pressekonferansen to ganger. Jeg husker ikke det første spillet. Ja, det er jo godt utgangspunkt. Sludge Life 2? Det sa meg ingenting. Jeg husker egentlig ingen av spillene. Selv om det bare var tre spill, altså, så klarer jeg ikke å huske. Jeg husker favorittspillet i runden av døde. Jeg har hele tiden gått rundt og sagt at det var fire spill, så jeg husker de fire andre. Men vi kan gå gjennom de andre da. Wizard with a Gun ble vist igjen. Det har blitt vist før. Taler du om en wizard som har en gun? Ja. Det så jo fortsatt veldig ut som Don't Starve. Sånn i estetikk. Det ser ut som Don't Starve med guns, på en måte. Det kan være kult. Og det kan være ukult. Ja. Neste spillet, Battalus Principle 2. Det ble vist et annet sted først. Jeg husker ikke om det var PlayStation Sony. Eller noe. Det var Sony, ja. Det ble revealet på Sony sin. Ja. Og det er jo et puzzle-spill. Jeg tror jeg så vidt har hørt om det første spillet. Ellers, en helt ny IP. En helt ny greie som vi aldri har sett før. Laget av en person som er veldig kjent for å lage spill som ikke er veldig... gøy. Det er gøy, men veldig... fort blir irriterende. Baby Steps. Baby Steps? Nei. Det var ikke sånn, nei. Det var ikke den. Det ser jo veldig morsomt ut. Det var kanskje den morsomste traileren. Ja. For showet. Det var kjempegøy. Det er jo... jeg vet ikke hva han heter, men altså, man lager Getting Over It. Inga sier at de ikke legger hjertet inn i pressekonferansen sin. Nei. Det var herlig humor. Jeg er spent. Jeg er spent på hvor vanskelig det blir å styre de to beina. Og så synes jeg det var veldig gøy, fordi det var det som hadde også den kuleste sånn der... under pressekonferansen hadde de en random
eller random i hermetegn, en betalt skuespiller som tilfeldigvis skulle få oppgaves, og det hørte så random ut. Men det siste spillet de viste var Human Fall Flat 2. Human. Jeg kan si litt om Babysteps. Jeg ser jo Rune er sånn supergira på det og sånn. Men det er sånn, jeg vet så godt hva de spillene der er for noe. Det er veldig morsomme spill som ser veldig gøy ut. Det er veldig lett å lage en morsom trailer på det. Og det er gøy å se streams av det, og gøy å spille sammen med andre. Men de spillene der er mer frustrerende og irriterende enn de er morsomme å spille. Så det er grunnen til at jeg ikke kastet den på det. Fordi det, selvfølgelig var det gøy å se det der når vi fikk... Altså, det passet veldig bra i Devolver-showet, men jeg har ikke lyst til å spille det spillet, og derfor så får du ikke opp en av meg. Nei, jeg er usikker på om jeg kommer til å spille det selv, men jeg kommer garantert til å se det på streams, så jeg kan stoppe den på det. Ja. Ja. Vi kan jo gå raskt gjennom pennekastene. Jeg kan starte for en gang selv, ja. Jeg endte faktisk opp med å kaste tre. Tre penner. En penn på Wizard with a Gun. En på Baby Steps. Og en siste på Human Fall Flat 2. Det var mine tre. Tre penner. Mm-hmm. Det, men når det ikke viser så mye, så er det ikke så rart at det ikke blir så mange penner. Det ble jo henger litt sammen. Det er bare et tittende selv gang man kan kaste penner på en robot eller noe annet som er på scenen. Ja. Det... Da tror jeg alle pennekastene mine er ute av Mathias. Nå tror jeg har fått dunket inn Sømming-FS også. Oi, oi, oi. Fort gjort da, fader. Det viser bare... Jeg trodde jeg hadde kontrollen, men jeg hadde vist ikke det. Det er fort gjort å glemme ting. Når det er så mye som skal ses, og ting ikke er like... Altså, etter har sklidt ut. I gamle dager så var det en helg, pluss kanskje mandagen. Men etter er ikke som det en gang var. For oss som er, begynner å bli gamle, drar på året, så begynner det å forandre seg. Mine pennekast på Devolver, det var en skuffende presentasjon rent spilsmakmessig for meg. Så for første gang, for første gang så lenge Devolver har vært med pennelekken, så kastet jeg ikke penn på et eneste spill. Men underholdningsmessig så var det den beste pressekonferansen de hatt noen gang, så for den der maskotten, og alle de fantastiske morsomme sketsjene med den maskotten, så blir det en penn. Mm-hmm. Det blir en penny fra Mego, og det var rett og slett til Baby Steps. Ja. Ja. Jeg synes Devolver isolert sett var for bra til å kaste null penner, men samtidig hadde de spillet de hadde blitt vist fram på, for eksempel Summer Game Fest, så hadde jeg ikke kastet penn på den som spillet, så jeg må være ærlig. Jo, katt og søv. Men da er vi i alle fall i mål med Devolver Digital, om ingen har noe som de bare må få med seg og se liksom om Devolver. Speak now og få dem altså, shut up. Jeg vil gjerne avslutte med å si at hvis du setter denne pressekonferansen her, opp mot fjorårets Devolver, så er det milevis forskjell, for i fjor hadde de Game of the Show. Et av få spillet jeg kastet to penner på, i år så var de, hadde de på en måte, ja, fem spillet jeg kastet null penner på, så det er klart, det er litt masse forskjell da. Mm-hmm. Og da kan vi jo ta dagens visensord, som er creativity is knowing how to hide your sources. Så det var da dagens divisensord, og da er det jo bare å si hjertelig farvel fra Simen, du kan Radio, ta. Radio, yes. Nordre Media.